Rai, eller noe sånt. Så, mute. Slash host. Og da er man live, og da får man gå til Face. Da er man live fra Huo. Men hvor? What? Kjempebra. Digger ting noen ganger. Verden er fin. Whoop, whoop. Ja, da er det oktober, og oktober betyr LAN, eller oktoberfest. Oktober-LAN-fest. Er det noe? Kanskje, kanskje ikke. Det skulle vært en Tekken-turnering som jeg skulle fikse, og vi har atter en gang fuck-ups med autosom-systemet. Hver gang jeg flytter på meg. Uansett, så er det slik at vi har gleden av å i hvert fall streame Mario Kart. Vi vil gå over på Heroes of the Storm litt senere ut på kvelden. Å, fy du helvete! Det er så annoying. Der. Håper at den knappen der gjør et eller annet. Hvem vet? Ser ut til å ha fungert? Ser ut til å ha fungert? Dette blir bra, folkens. Uansett så har det seg slik at akkurat nå kjører de i gang Tekken Tag Tournament 2. Jeg skal ikke holde hånda mi der, tydeligvis, for da fucker jeg opp for lyset. Og det er lyset som affekterer zoomen. Fucka nok. Uansett så blir det jo slik at vi skal gjøre noen morsomme saker i dag. Fordi jeg ikke har vært borte i streaming av PlayStation-ting før, så er det så slik at PlayStation har noe sånn anti-copyright eller capture protection. Som gjør at med vanlige metoder for å rappe video fra våre gode venner som sitter med konsoler, så funker det ikke. Du får bare opp, du er en doming, for du trenger en converter i tillegg. Yay, mer penger i lomma på Sony. Kjempebra. Men nok om det. Det betyr bare at jeg slipper å snakke om at noen er slemme og slår hverandre. Vi skal heller snakke om hvem som er kulest og krasjer inn i hverandre i stedet litt senere, om litt over 3 timer.
I mellomtida skal jeg slenge og se om jeg får kontakt med Battle.net. Rett og slett fordi Battle.net er jo av og til litt idioter det også. Murphy kommer sjelden alene, sier noe jeg. Og denne gangen her så har Murphy kommet og laget en corrupted Battle.net-klient hos meg. Som jeg har forsøkt å fjerne gang på gang på gang på gang. Så vi får se hva som skjer nå, når jeg ikke sitter hjemme. Det kan hende at filen, godfeelinga som ligger her ute er dritbra. En annen ting er jo det generelle moroet vi har her, med at jeg, som dere ser, så sitter jeg litt høyt oppe. Men sannheten er at egentlig så hadde jeg sittet her nede og følt meg litt som en sånn liten tass, liksom. Men rask tur på Hansen og Dusvik, salg på to puter, og man kommer litt opp. Akkurat som man gjorde når man var liten, og før verden hadde hørt om barneseter i bil. Var den upolitisk? Var den jævlig upolitisk? Den var kanskje jævlig upolitisk, og det kommer til å bli litt pausespill og faenskap underveis. Beklager bandskapet, folkens. Jeg er egentlig ikke så ille, men noen ganger blir det sånn. Og vi kommer til å ta et par prankings med random folk etter hvert. Det som ikke er skrevet inn på her, opp til ved Mario Kart, er at rett før Mario Kart kommer, så blir det en ganske koselig besøk fra Beck. Og de skal prekke litt, og så skal de sette i gang Mario Kart-turnering. Så den er jo i og for seg dems, men vi skal jo rappe og feed derifra og streame litt, fordi det er sånn vi gjør, vi nordmenn. Og indeed. Men nå må jeg tenke litt. Det var et eller annet jeg satt og tenkte på, som jeg virkelig ikke har oversikten på hvor huet har satt seg akkurat nå. Jo. Det er vel den ene morosaken å finne på litt sånn pauseunderholdning. Det kommer til å gå en del i godest hvor har vi den? Hvor har vi den? Hvor har vi den? Hvor har vi den? Vi har den om tre. Jo, Rocket League. Selvfølgelig blir det Rocket League i dag. Vi kommer også til å sitte og kødde litt rundt omkring med Vermintide. Vi kommer til å gjøre mye moro, og det er lov til å komme med ønsker. Har dere lyst til å spille, ta en runde i et eller annet spill? Det er relativt enkelt å finne ut hvilke spill jeg har, sånn når det ikke skjer noen turneringer eller noe sånt nå. Kom ned og slå en prat. Det verste som skjer er at du får en mikrofon, stappet i trynet og blir stilt noen funky spørsmål. Og i det hele tatt, vi kommer til å jobbe oss videre fremover. Så får jeg bare håpe at God of Random holder seg lovende og er snill og grei med oss i dag, som den pleier å være. Og det er vel omtrent det. Så
er det. Nå skal jeg bare gjøre litt greier og saker her. Så får jeg det ting som jeg vil ha det. Fortsatt at jeg vil ha Click Hero der, og jeg vil ha XBit på den skjermen. Det har noe med oversikt. Det å... Evolusjonen fra en skjerm til to skjerm til tre skjermer, den ganske koselig. Spørsmålet hvor stopper det? Hvor kommer dette her til å stoppe det? Jeg kan jo ikke stoppe på et godt sted. Men det får vi finne ut av en annen gang. Jeg har ikke planer om å kjøpe flere skjermer med det første. Og med det første da betyr denne siden av jul. Men launcher jeg Rocket League, og så skal vi sette i gang med litt pausespill. Og da må vi vente litt, for jeg ikke hadde startet Steam. Så jeg bare beklager at slipsknyttet har gått litt ned her. Det her var jo uvørent. Det holder at jeg er erkenerd og har sittet litt for lenge foran PC-en i dag tidlig til å gidde den magiske greia som heter stryking av skjorte. Men sånn er det bare. Noe må dere leve med dere også. Og med en av de tingene er å se på Funkersjur. Nå håper jeg på å få en eller annen fyr sittende ned her etter hvert, men vi får se hva som skjer. Nå skal jeg bare dobbeltsjekke en liten ting her. Sånn, uten noen av de. Autofokusen hadde skulle seg funke, men vi gjør sånn, og så håper vi på at ting går skitbra. Da ser jeg litt rød ut i ansiktet, så jeg burde vel egentlig nedjustere colors bitte litt. Og jeg er ikke solbrent, vi er ikke midt på sommeren. Men nok funk. Slenger jeg den ned dit. Og bort dit. Og da er det jo tid for... Ja, det blir jo litt tråkere. Ikke noe må jeg gjøre. Er du slått ut av Tekken-turneringen? Ja, jeg tror det. Jeg vant et game. Vant et game? Ja. Awesome. Ja, det dritbra. Og så jeg var dinosaur siste gamen, så spiste jeg han på programmet. Det her full? Ja. Dinosaur? Ja. Noen ganger er jeg glad for at jeg holder på med PC. Er ikke Tekken sånn der, vi er sinna mot hverandre? Jo, men det var en dinosaur som heter Alex. Alex the Dino? Ok. Sånn dinosaurkropp og hele greia, eller? Hva sa du? Dinosaurkropp og hele greia. Tuft. Men det, ja. Da tar vi et par matcher, og så ser vi om noen har lyst til å joine og spille på lag. Skal det jo sies at jeg har funnet The Sweet Spot å kose meg med. Det heter Natt til søndag. Da er det veldig mye funky spilling ute og går. Hold deg edru, spill og kos deg. Sånn.
Det var litt dårlig skjøring av meg. Var litt irritert over at det var noe... Han får lov til å spille mål. Og det er alltid viktig å ha en DeLorean. DeLoreans er kule. Eneste er at du får ikke feste deg like mye funk på den bilen her som du får på de andre bilene. Og jeg suger på alle. Ja, bomber på åpent mål. Battle.net installation, something bro. Of course. Ja, det er bare å joine, for jeg trenger en kamera så jeg kan bli sint på, og nå kan jeg slå av det. Nei, ja, men det er tanken som teller. Jeg trenger noen å slå når jeg spiller dårlig. Det er 3 minutter igjen, og det er en kamp. Ja, og så spiller jeg mot feil mål. Dritbra skjut. Det er special tactics. Jeg taper en svei ut. Roll to forfeit. Og så får vi stappe inn kameraten vår igjen og rett der. Hitboxen på bilen er jo faktisk ganske morsom. Arf. People don't pay attention. Helt sikkert. Jep, og det er mål. Hva må jeg si da? Det er et snakkass! Som vi sier på norsk. Snakkass! Det var jo ikke mer enn bare hopp og sprett på sjo og hei og hopp på det beste. 4 nøtter deler seg. Great!
Og så er det alltid viktig å hovere det spillet her, når ting plutselig snur seg. Altså, dette er et drittsekk. Hvertfall når du streamer, da må du være et drittsekk. Du kan ikke være en hyggelig fyr. Ingen liker hyggelige fyrer. Hyggelige fyrer, de får ikke kos. Nei, hvordan er det her igjen? Så er det lov til å ha en solid roseflaks en gang iblant. Så den bommen der skal ikke finne sted, egentlig. Hater å havne inn i hjørner. Jævla dust! Mikkel! Herregud. Idiot. Beklager hvis Gosgonzella er en av dere. Så spiller de siste tre minuttene der, og da ble jeg kicket ut av Bronze 2. Who fucking raw? Nei, unnskyld, Rebelso, jeg skal skjerpe meg. Man blir bare litt sånn aggrivert av og til. Og der tror jeg noen fikk til noe dritbra nå på Tekken, som dere ikke har lov til å se. Men nå kan jeg ut i main menu, og så tar vi og inviterer et par stykker, så blir det litt 3v3'er. Og da gjør vi sånn, og sånn. Og så slenger vi opp en chat. Nei, det går ikke helt greit. Jeg skal invitere bonden nå. Invite to chat, CV bonden. Sånn. Nå skal jeg fikse bilen min da. Start vår chat. Må starte vår chatten på nytt igjen, siden vi tok en nummer tre. Hallo, hallo. Bomme. Jeg har skrivet til at... Kom. Garasjen min. Har du på lyd på streamen nå, eller? På streamen? Hæ? Jeg hører deg og spiller. Det er det jeg gjør. Det er dritfett. Da er det bare litt sånn... Da har du bare ekstremt sensitiv mikrofon. Hører du meg fortsatt? Ja, det gjør jeg. Men ja, nå hører jeg meg ikke selv lenger. Du har finnet den bilen jeg har kjørt med litt. Der er den. Da kan jeg slenge på flagg, country flagg og de tingene der som er viktige. Kjempeviktig. Jeg kjører fortsatt på Nannparken jeg, da. Hæ? Jeg
kjører fortsatt bananfargen her. Ja. Så, hva hjelper det med å finne riktig chatten sin her? Og så skal vi ha... Vi vil ha gått til det. Så, det er online. Så, uansett. Jo, standard. Da kjører vi 3v3 og sover på det beste. Der, jeg snakker litt høyt. Nå skal vi ranke, og vi skal få alle opp i bronze 2 før dagen har rommet. Ah. Jeg tror ikke bonden har spilt før. Jeg tror dette er første kampen da. Ah, jeg kom litt feil. Du startet alle matchene bare sånn, ja. Hæ? Du startet alle matchene bare sånn. Ja, men altså, det er for å gi folk falsk på. Hvorfor bytte jeg bil? Hører du oss, Eivind? Sinna de er. Agro, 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 agro. Nice, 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 nice. Åh, faen, jævlig. Simon, du måtte ha en i mål. Jep. Åh. Fein, det er litt dobbelt opp på Nei! Herre! Jeg legger opp. Dette går ikke. Nubur! Herlig, jeg hørte deg. Det var fint ut til meg. Nå tenkte jeg at det er 4x4. Det er kaosmodus, det er ikke blanka engang. Stian, Stian, Stian. Dette har vi snakket om. Det var fint han da. Bare feil mål. Ja, hvis mikrofonen din peker på deg og ikke på meg, så kan denne, det bli litt bedre lyd da. Ja, så spør du sånn, var så sensitiv. Ja, fordi du pekte mot meg og det ble ekko når jeg snakket. Yeah.
Ta han. De vil jo legge inn til dere og kødde rundt omkring i mål og alt etter hvert. Jeg sier som mamma sier, vil du ha noe gjort, så må du gjøre det selv. Du vet hvordan du hopper og sånt nå, Eivind? Noe som heter lagspill. Sånn, ut til dere, og dere må treffe da. Heldigvis så er de minst like dårlige som det jeg er, så det går bra. Se nå. Ja, den er godt treff. Ja, jeg gikk ikke inn og stjal målet fra deg. Eller forsøkt å gjøre det, og skjøyt ballen utenfor. Her er det årene i regnskapet. Jeg skulle tatt med... Ikke spør hvem mine er. Jeg har så dårlig rank i 3-3, det er ikke gøy engang. Thank you.
så... Det er ingen som vil spille med oss. Yes, we got match. Alle på en gang nå. Jeg trekker meg tilbake igjen. Vildre. Æsj, faen. Nei, feil mål. Mikrofonen din er helt feil innstilt. Ja, nå hører jeg deg. Hvordan da? Du hører meg nå? Ja. Nå hørte jeg deg. Nå har jeg bare hørt meg selv ganske lenge. Jeg så det når du snakket. Jeg har ikke sagt. Unnskyld! Unnskyld! Jeg tror den hadde vært inn. Ja, ja. Går det der sist da? You're so dumb. Det er jo hyggelig når motstanderen begynner å si til hverandre at de er dumme. Ta den. Nice. Går ut igjen og fisker. Ja, det er bare.
Jan! Du sendte den feil vei opp. Sånn skjer. Pan, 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 pan. Close. Vi vinner uansett. De kan ikke score to mål på 14 sekunder. Så. Får de til lett, så er det sånn trøstemål. Nei! Faen! Switch, switch, switch! Vatten inn i kassa, gutter! Vær sultne på mål! Det eller drillo-teknikk. Eller kjør under ballen og være en idiot som meg. Jeg skal ikke hjelpe meg. Ja, da ser jeg vant til å spille 2-2. Ikke mot 3 idioter. Jeg har lært meg liksom hvordan folk er når man spiller. Men du trenger bedre gaming headset. Bedre? Ja. Mikrofonen din suger jo balle. Den plukker opp meg og ikke deg. Ja. Jeg får ekko på meg selv, skjønner du. Oh, yeah. I made a fire! Nei, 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 nei! Kapja! Skår et mål, nesten, ja. Eller reivet. At jeg stikker av fra forsvarsposisjon, det er kjempebra. Først. Jeg ble sprengt. Jeg er i kassa. Legg høyt press. Jeg burde oppa der.
bad reflexes. Hi. Hæ? Jeg må legge en sånn der pute foran tastaturet her. Fordi fanen min har ikke gått av å spille det spillet her. Hjem. Kan jeg gå hjem nå? Det er rett og slett. Det er epic save! Fikkert driver da. Tror du jeg har spilt 3 mot 3 før, jeg? Altså, det er sånn du snakker, og så bare break that note. Bye! Streamingen på bruket er i og for seg grei. Ser ut som vi har litt lag på streamen nå, faktisk. Nå skal vi glemme hvilken side han er på. Skyt mot eget mål, mål og få clear ball. Det er jo også en mulighet. Jeg har ikke sett hvordan det er oppe i andre etasjen, men her nede i kjelleren hvor jeg har blitt plassert nå, sånn abandonment nede i kjelleren, så ser det ut til at det er en del folk.
Men det ser nok ut som vi nødt til å senke bitrate litt, kanskje. Ikke mye, men litt. Så får vi håpe det blir mindre småhopp. Det er jo en del folk som bruker den linja de er ute her, og da er det... Må man av og til være morsom. Så må man være høflig. Rookie Pro. Det kan være... Dette går bra. Ta han, Stian. Nice. Du kommer tilbake. Yep. Det er god start. Se hva det står og venter på. Du treffer meg. Hva sendte du meg inn i målet? Hæ? Sendte du meg inn i målet, sa jeg. Gjorde jeg det? Det gjorde du. Ja, du var på vei inn der. Gutter! Hva er det her for noe? Det er i hvert fall litt mer jevne lag nå. Få se på hvordan... Åh, oh, nice! Wow! Barnefotball. Yes. Åh, herre jævlig. Ta han. Ut av kjørebanetilfang her. Det er så tett. Jeg lurer på hvordan 4 mot 4 er i det spillet her. Det er, jeg har ikke tørt å hoppe inn i 4 mot 4 enda. Da har vi fått at det ikke er rank der. Så er det det. Hoppstup-toppingtur. Nei, kanskje vi gjør det. Fyll deg på. Snakke sammen, gutter.
Nei! Nei. Jeg kan si et ord, og det er nei. Dette er litt sånn pausespill da, frem til det blir Mario Kart, så er det litt sånn Mario Kart oppvarming. Mario Kart går vel mye ut på det samme som det her egentlig, bare kjøre ut omkring og hoppe på flaks. Ingen skal få meg til å tro at det er skills i Mario Kart, der er det flaks. Det hadde vært mål hvis det hadde vært 3 sekunder ekstra, 5, 7, 8, 9, 10 sekunder ekstra. Men MVP på rookien er sweet, det. Jeg kan se om jeg får noe heads up på hvor mange folk det er. Selve da, skjer. Ja, vi har startet. Ja, men altså... Vi er blå. Ja. Men altså, dere klarer dere jo fint uten meg, tydeligvis, da. Det er når jeg kommer ting over til helvete. Ja, vi spiller mot en nordmann. Han må sprenges. Han er den eneste av dem som har lov til å score. Det er en som har tullebilen. Jeg tror dette er 3 nordmenn, jeg. Vegard Gilseth, because I'm Norwegian, og en annen idiot som vi ikke har peil på hvem er. De to nordmennene spiller garantert sammen. Men hvis jeg kan klare å skrive navnet ditt ordentlig da, så blir det jo kanskje fornuftig også. Jeg vet ikke hvor man kjemper engang med å spille her, jeg. Jeg vet ikke hvor man kjemper engang med å spille her, jeg. T for rollchat og Y for tipchat. Jeg hater sånne hjørnesituasjoner som det der. Stian. Han var freda, det har vi snakket om. Da tok jeg begge to, da. Tok du 2 stykker? Åh, det er så kult. Sånn så satte han der inne i målet. Gummy spy. Whoops.
Ja, jeg valgte å ikke være gold thief der. Det hadde jo vært dumt, liksom. Bare parkerte bilen ved siden av ballen. Ja. Og bare for å vise deg, jeg kunne vært en dass, men jeg valgte å ikke være en dass. Det er jo the story of my life. Nei, det rykker når jeg bør svinge i stedet for å trykke på de riktige knappene og sånt. Det er derfor jeg ikke bør få meg VR-briller og motion-utstyr etterhvert. Har vi to mål faktisk? Dritbra. Hvordan har vi klart det? Det er ikke min fortjeneste, det er helt sikkert. Nei, jeg har skått så godt det. Ja da, men det er gnide inn. Jeg får bare innse at min oppgave er å være i veien. Og så hvis jeg klarer å være mer i veien for motstånderen enn for mine egne lagkamerater, så har jeg klart å gjøre det. Jeg skulle være i veien, men jeg var langt bak mål. Se nå, nå krasjer jeg liksom alle som var i lufta. Altså, jeg kjører jo den amerikanske versjonen med en Lada, så... Nå skal jeg begynne å spille ordentlig. Jeg gir meg. Jeg skal hjem. Jeg kan ikke gå hjem. Dette er her hjemme. For denne helgen her. Gjør noe fornuftig! Nå, ja, kom igjen, kom igjen, kom igjen! Ja, da, ja, da, ja, da! Hugs and kisses. MVP and stuff. Bare kjør superaggro dere, det er jo det som funker for oss. Ikke tenk taktikk, det kan jeg drømme om en annen gang. Taktikk funker ikke det spillet her, for du har idioter som du spiller mot, sånn. Hohoho, close! Men ingen sigger her.
The reason of school. Så det er strengt. Åh, det ble mål. Kina sist da. Åh, nei, Stian! Ja, det går greit! Jeg driver og gir deg baller og sånn. Nå har bonden kommet og ryddet opp. Sentring! Patrick. Noen drev og dyttet meg rundt i store sirkler. Og tre stykker som dyttet på meg. Kan jo hende at jeg glemte å flytte bilen min nå, men... Driver og plukker småpoeng, det er liksom... Det som er målet i det spillet her, er det ikke det? Sentring, poeng, en gang til. Hva gjør du med det der hakkepisset her? Går jeg ned i like jalla kvalitet som forrige gang? Jo da, jeg fikk en siste på den. Ja, det var kjempebra lagspill. Så får vi se hvordan det funker. Ja, altså, jeg tror det er dere som er mer dynamiske enn meg. Jeg bare er i veien. Men Stian, hvorfor stoppet du ballen der, da? Jeg så ikke. Nei. Og så er det sånn ting man fort kan tjene litt på, det er sånn når man en er på en side, og så drar ut mot den andre siden i midten, for det kommer alltid overan frustrerer. Det er sånn, når man er 5-6 idioter som holder på et hjørne, selv om man er 2-3 i 2v2-matcher, så er det omtrent umulig å komme ut. Da. Sier Sjur og kjører inn i mål, og ja, skal jeg gjøre en jobb, eller skal jeg peike, liksom? Herlig, Sweet, var bra. Bra. Litt løft der. Woohoo! Litt for liten fart, men ellers var den fin. Den var litt sånn dusteplassert. Hva faen er det jeg holder på med? Du!
Mata ballen! For mange info som går ut. Sånn! Det her hjelper, gjør du ikke det? Blusene på Bartoking. Bartoking, hva skjedde? Ja? Vil du spille mot Alexen nå, da? Fattende der. Jeg har tidligere 6000 av meg. Oi, ja. Oi, da... Jeg spiller én. Juan Franco Pro. Yep. Wow, folkens. Få ut ballen da. Nei! Ja, han krasjet jo der bak da. Nei! Fordi alle tre var inne i målet vårt, og det er sånn der, da bruker de i hvert fall 3-4 sekunder på å komme. Det er i hvert fall det jeg gjør. Baklengsmål og greier. Yeah.
skyld, da. Eller ikke. Nei, jeg får ferdig skåret, jo. Litt hjelp, da. Tobias! Opp. Vi har tre, to mot to. Åh, jævla. Fort av bussen, jeg heter. Men, Fem. En pause og spise litt fôr og falskap. Så da får dere gleden av å se på veggen. Thank you.
Jeg spilte også
Jeg kan gjøre det for deg. Og så skal du ha det. Er det skolen? Hvor er den store TV-en oppe? Ja, det er rett og slett. Når du går ut, når du kommer ut på kappen, ikke sant? Det er basically rett foran. Det er svart, men det er svart. Bare se hvor han har en kommentar. Hvis det er svart der, så du ser at det er svart. Så er det bra. Er det noen folk der ute, sånn, by the way, som har noen erfaringer med Battle.net? Og hva man gjør når man har fått en Battle.net-klient som er herpa! Jesus, skal jeg drepe chatten her? Sånn, og da tror jeg vi plutselig bare hørte Sjur. Ikke noe secondary sjur. En sjur holder. Det ikke det vi sier? Jo. Det finnes bare en sjur. Skal jeg begynne å troubleshoote Battle.net-klienter? Jeg har jo et lite håp om å få streame Let's
the problem persists. Kan man spise og finne ut av problemer samtidig? Er du live nå? Ja, ja, selvfølgelig. Altså, det, her er det live middagssending. Dette her er... hvordan... dette her er kokke-matprogram. Nå kjører vi matprogram, dere! Og da trenger man... Og så har jeg speilvendt kamera da, for å være hyggelig. Og da blir det jo, som dere kan se, surrepep. Surrepep er veldig viktig, eller pepperost. Samme med Norvegia, som jeg ikke gidder å prøve å uttale baklengs en gang. Og jeg er, sitter på et oppdatert system. Det kan jo være en løsning. Download the agent standalone patch files. Whoop, whoop. Ja, det er et matprogram. Så var vi sånn her. Så har vi juksa litt, fordi her har vi kjørt på med ferdige oppskjerte osteskiver. Well, you always need some cheese. Og så tar man bare en sånn til. Whoop, og legger oppå. Og der har du lammat. Nom, nom, nom. Så. Indeed, indeed, indeed. Dum-pi-di-dum-pi-di-dum. Bom, bom. Men. Jeg fortsetter med å finne ut av hvordan jeg patcher Battle.net agent manuelt. Sånn, da den helt nede. Extract the standalone patch file to the following location. Mungobjørne! Data. Og der var det Battle.net der også, vet du. Det er jo helt vilt. Det er liksom, det er ikke gøy engang. And replace, eller bare replace. Så får vi se om dette funker.
We lost another safe house last night. This keeps up, we'll be all that's left. We can't get supplies through the city. The resistance doesn't lack guns, but we need more gunpowder. Next, you're off to the bridge on the River Teufel. Alicia has a notion that there's gunpowder to be had underneath it, and she's not steered us wrong so far. Get out there, grab as many kegs as you can, and stuff them onto the cargo ship. I can hear you moving up there. Come on down. The people still fighting are running out of gunpowder. Next, you're off to the bridge on the River Teufel. Alicia has a notion that there's gunpowder to be had underneath it, and she's not steered us wrong so far. Get out there, grab as many kegs as you can, and stuff them onto the cargo ship. Well, we're here. Let's see if the same can be said about that crude and repulsive powder. Let's have a look under it, then.
Alicia knows what she's doing. The ship will be there. Whoa, that's a big bridge for a town this size. Enjoy this calm, Dory. It won't last. Oh, what have you in my regiment? Would be a shame if a non-dwarf found the legendary bridge treasure. If an elf finds it, I won't recover soon. They've got us completely cut off. People still fighting are running out of gunpowder. Alicia reckons there are kegs of gunpowder under the bridge and our stocks are practically empty. So I want you out there, fetching, carrying and fighting. Load them into the cargo ship and do it quick. It's a tall structure, that bridge. We'll load that ship to the brim with powder the minute we find it. Let's get this over with. The river stinks like an ogre in a tar pit. Some bridge. Medical supplies. That even puts here. Some crossings in Oakdale to shame. Dwarven bridge with lost treasure. How long will you spend your puny lifespan on that, I wonder? Ah!
close. Shall you skip it? Yes, ball. Fire and brimstone. That gas rat's going to explode. Do as Alicia commands. She's wiser than you. Potions! The question is, will there be enough for us all? It's a start. Good! A nice crunch to that strike. These bandages are filthy! Taking fire from the rattling gun! Look to the shadows. If you see beady eyes in them, just fire. Seems clear for now. Jeg liker det. Action med noe rollespill-elementer. Ja, har du vært fått I Left 4 Dead? Left 4 Dead? Yeah.
Thank you.